sammen har de blitt enige om. Dette er første gang jeg gjør. Jeg helt nybegynn på dette her, ja. Skal vi se? Hva står det? Ja, det vanskelig dette her, ja. Helen Eriksen! Du skal få det nå. Var du nødt til å dele den med noen andre? Ja, men det, jeg har en jente, en liten jente med meg, så jeg deler med henne. Ja. Vær så god, ordet er ditt. Ja. Jeg er veldig glad for at jeg har fått gi ut plater. Det er jo det er veldig masse magisk musikk som kommer ut på plater, men det er også enormt masse magisk musikk som sannsynligvis aldri kommer til å komme på plater. Men tusen takk.